Sånn. Altså, det her har blitt så utrolig kult. Gustav har virkelig jobbet masse, og løsningen liksom, alt som er skjult. Hele veggen, og så har du bare den nydelige hylle som er åpen til litt pynt, litt dekor, og selvfølgelig masse bobleglass til vernissasjer, og når det konserter eller kaffekopper, her kan man holde varm mat til catering, og man skal servere litt grann. Dette er virkelig, altså, superkult. Og så kan man sitte og hvile litt på benken når man lager mat. Ok, velkommen tilbake. Vær så god. Oi, oi, oi. Ja, vet du det? Her skal vi sette. Helt rått. Helt rått.